Kjære alle sammen, hjertelig, hjertelig velkommen. Det er godt å se så mange medlemmer av Med Israel for fred og så mange andre Israel-venner som er samlet. Hjertelig takk til hver enkelt som er kommet. Og spesielt takk til dere som har vært med og gjort dette kjent, slik at vi har kunnet i løpet av en knapp uke kunnet mobilisere så mange. Mange kommer fra, de kommer fra Trondheim, fra Sørlandet. Dere alle fortjener en stor applaus. Vi er samlet til støttemarkering for Israel, og vi er glad for å kunne samles her ved den israelske ambassaden for å sende et klart budskap til det norske folk og det israelske folk. Israel har mange venner i Norge. Og Israel har ikke bare mange venner i Norge, de har gode venner i Norge. Som møter frem til tross for trusler og sjikane og provokasjoner fra meningsmotstandere. Hjertelig takk. Dere har omsorg og støtte for landet og folket i en ekstra vanskelig tid. Og vi er stolte av å være politisk ukorrekte i et land hvor en politisk og akademisk elite i så all for stor grad er kritisk til landet Israel. Vi er samlet i dag under tre paroler. For det første, det er riktig og viktig at Israel forsvarer sine innbyggere. Ja! Disse ordene låner vi av utenriksminister Espen Barth Eide, som gjorde dette veldig klart da den siste runden av stor konflikt begynte i forrige uke, onsdag i forrige uke. Og vi ønsker å hedre Espen Barth Eide for disse klare ordene. Ja! For det andre så sier vi nei til terroren og islamismen til Hamas, som ødelegger livet til palestinerne på Gazastripen. Ja! Det er veldig viktig å huske at Hamas ikke bare er fiende av Israel, men de er også fiender av store deler av sitt eget folk. De er ansvarlige for drap på hundrevis av Fatah-tilhengere. De er ansvarlige for stadig økende trakassering og forfølgelse og diskriminering av kristne og andre minoriteter på Gazastripen. Også i denne siste runden med konflikt har raketter fra Hamas tatt palestinske liv. For det tredje så er vi samlet under parolen at mediedekningen av Israel må bli rettferdig. Flere norske medier dekker Israel ekstremt urettferdig. Ikke minst fordi konflikter som Israel er involvert i får enormt mye mer oppmerksomhet enn andre konflikter. Konflikter som krever 10 og 100 og kanskje 1000 ganger flere menneskeliv. Og de omfatter mye større landområder og involverer mange flere mennesker. Vi vet alle at norske jøder er uenige innbyrdes om svært mange ting. Men det er en ting norske jøder er unisont enige om, og det er at norske medier ofte eller av og til vrir dekningen til ødeleggelse for Israel. De blir fordreid i negativ retning. Og det er vår støtte til dem. Vi reiser dette kravet både på vegne av oss selv som venner av Israel, men også på vegne av norske jøder, at mediedekningen av Israel må bli rettferdig. Ja!